på første gjesten Nyhetsmorgen på Nyhetskanal Andreas Gravdal. Du kaller deg selv anti-coach og gjør stor suksess når du reiser landet rundt og holder foredrag om at det er godt nok med en andreplass. Dessuten så har du skrevet to bøker som har vært godt lest, også blant unge som ellers ikke leser så mye bøker. Men først begrepet anti-coach. Hva legger du i det? For det første så tror jeg det henger sammen med veldig mye av de verdiene som jeg er opptatt av når jeg formidler og er ute og reiser, som handler om at man er bra nok. Og kanskje står det litt i kontrast til veldig mye av det som samfunnet, på mange måter man kjenner på i samfunnet, at du bør, hva skal jeg si, du bør være smartere, finere, tynnere, rikere, ikke sant? Og anti-coach, sånn sett, når det seilte opp, så var det på mange måter, følte jeg en god match med de verdiene som jeg formidler. Og så har anti-coach blitt mye mer enn bare meg. Altså, nå er det en hel gjeng med bra folk som formidler viktige ting egentlig over hele landet. Da. Hva er det du er mest opptatt av å formidle? Jeg er mest opptatt av å formidle at mennesker og folk er bra nok, at de er gode nok. Og grunnen til det er fordi at jeg opplever at det er en... Når jeg prater med mennesker og rundt forbi, så er det gjerne en mismatch mange opplever, eller et gap mellom det man speiler seg i samfunnet, og det man ser i sosiale medier og rundt forbi, ikke sant? Og det en opplever selv. Så for min del, det å snakke om godt nok er veldig viktig, for det er på mange måter motstandskraften mot det, eller til dette ytre presset, kan man si. Da. Men sosiale medier, og det å hele tiden være oppdatert, hva krever det av oss? Jeg tror det krever ganske mye, hva skal jeg si, fokus, og mange kjenner jo, det er jo det som jeg opplever når jeg prater med mennesker, at mange kjenner på et stress eller et krav, og da jeg vokste opp, eller vi vokste opp, ikke sant, så var kanskje, hva skal jeg si, plattformene færre på mange måter. Vi kjente på et krav, men plattformene var færre. Så mange, det, håper jeg si, Den stressbyrden eller de kravene som mange kjenner på, de henger jo sammen med at plattformene i dag er blitt mange, og man skal oppleve at man skal prestere og være god på veldig mange plattformer. Sant? Ikke bare skole eller idrett, men også i sosiale medier. Men hvordan skal man snakke til barna sine og tenåringsbarna sine? Er det ikke sunt også da å få høre at du må strekke deg, du må jobbe hardt, da kan du oppnå det du vil? Ja, ja. Og for det første, jeg bare presiserer det. Suksess er fint, og mål er bra, men det er ingen indikator på om man har det bra. Og det er hele klu. Og jeg tror at jeg snakket med en venn av meg, psykolog Trond Haukedal, her forleden, og vi snakket om at hvordan hjemmet ikke skal fungere som et hotell som man sjekker inn på, ikke sant? Og på en måte, hva gjør du, og agendaen styrer, men at man er tilbake til middagsbordet og prater om hva skjedde i dag, hvordan har du det? Og det handler om å på en måte forankre på en måte opplevelsen av hvem jeg er, ikke sant? At ikke det handler bare om hva jeg driver med, og hva jeg presterer, og hva jeg får til, men hvem vi er, og at vi sånn sett må tilbake litt til å løfte frem middagsbordet og det å prate sammen og relasjoner. Det tror jeg er veldig viktig. Hva ville Norge vært da uten at man hele tiden strebet etter å bli bedre? Jeg tror jo det er ikke nødvendigvis noe sånn motsats, for vi er på vei, men det handler om å godta at du er underveis. Det handler om å akseptere at du er der du er, og at du er på vei et sted, men at håper jeg, og ikke minst sette sine egne mål, tenker jeg, og ikke la andre på en måte styre butikken hele veien. Hvordan skal man finne ut av hvordan man skal finne det som er godt nok og det som gjør en selv at en har et bra liv? Det er et veldig godt spørsmål. Jeg tror at godt nok er ikke noe du skal bli. Det er noe du er. Og dermed snakker vi om altså prestasjoner, og dette er det noe du skal oppnå, ikke sant? Godt nok er noe du er, det handler om selvfølelsen, det handler om å forankre og stå på, og kanskje daglig egentlig fortelle seg selv og stå i det at jeg er bra nok, det, jeg håper å si, å bygge den tanken, fordi at det er en kontrast da, som jeg sa i sted, det er en motstandskraft til det ytre presset som handler om å prestere hele veien for å kjenne verdi. Takk for at du var med oss, Andreas Gravdal, anti-coach og en som drar utsolgte hus når du sammen med psykologer snakker blant annet til unge og deres foreldre. Takk.